til meg, Jenny. Se på hatten min. Kanskje ikke den mest normale hatten noensinne. Men det var den hatten jeg hadde. Eller, jeg har egentlig en skuff full av hatter. Så jeg vet ikke hvorfor jeg valgte akkurat denne her. Sånn som det her ser jeg i alle fall ut i dag. Med de her rare buksene. Og dette antrekket generelt. Uansett, selv om du synes hatten min er rar eller ikke, så tenkte jeg å starte en ukesvlogg. Fordi jeg vlogger ofte. Men jeg sier ikke alltid at jeg skal lage ukesvlogg. Men nå tenkte jeg å lage en offisiell ukesvlogg. Hvor jeg faktisk sier at det er en ukesvlogg. Ikke bare vlogger masse rare dager. Gir det mening? Jeg håper det gir mening. I dag er det mandag. Og klokken er 18.08. Ja. Så klokken er allerede veldig mye. Men jeg skal oppdatere på hva jeg har gjort i dag. Jeg har faktisk gjort noe i dag. Jeg tok og vasket alle pottene mine til plantene mine. Plantepottene. Så nå har jeg sortert de opp i den korgen der. Og jeg rydde ut vaskerommet, fordi jeg er så flink. Og ja, jeg spiste frokost og middag. Og nå er jeg her. Så jeg tenkte å vlogge fra mandag til søndag. Og så ser vi hva som skjer. Jeg er fortsatt i frivillig karantene. Så jeg kommer til å være inne for det meste. Så å si hele tiden. Vi får se hva jeg finner på. Jeg finner nok på noe. Vi får se. Jeg tenkte å lage en kopp med litt kaffe. Om det er spennende, det kan vi godt diskutere. Det smaker nå i alle fall godt, så det holder for meg. Sånn! Han ser ganske fin ut. Så skal jeg røre oppi. Så tar jeg litt honning oppi. Jeg har helt sikkert vist dette her før. Så er det nok ikke så veldig spesielt lenger. Men sånn lager jeg kaffe, og det smaker ganske godt. Forresten, husk å subscribe om du vil. Ja! Om du vil. Bare om du vil. Jeg fant nettopp ut at jeg har skole i morgen. Jeg har trodd i flere, ikke flere uker, men jeg har trodd veldig lenge nå, at jeg ikke hadde skole før onsdag. Og i morgen er det tirsdag, og jeg har skole i morgen. Jeg fant nettopp ut at jeg har skole i morgen. Og jeg har gått rundt i hele dag og trodd at jeg har fri i morgen. Og jeg har lagt planer i hodet mitt for hva jeg skal gjøre med fridagen min. Og nå har ikke jeg fri i morgen. For vi hadde tydeligvis skole i morgen uten at jeg visste det. Jeg har null peiling på hvorfor jeg trodde vi startet på onsdag. Jeg bare trodde det. Jeg er litt sånn forvirret. Det går sikkert ikke an å si at jeg har gjort noe som helst forandring med livet mitt, men jeg badet i badekaret, og jeg lagde sjokomelk. Så det er forandringen jeg har gjort i livet mitt akkurat nå. Ikke så stor forandring, men en nødvendig forandring. Det er snart midt på natten, og jeg sitter og spiller. Jeg bare begynner å spille, og så klarer jeg ikke å slutte. Om jeg kommer til å klare å legge meg i natt, det vet jeg ikke. Den siste tingen jeg skal gjøre før jeg legger meg, er å rydde hele sengen min, selv om klokken er over 12. Og nå er klokken 1:30 på natten. Oi, jeg fikk litt sånn opp. Og nå skal jeg faktisk legge meg. God natt. God natt. Jeg klarte å få sove meg. Og nå er klokken. Klokken er 11:12. Jeg skulle våkne klokken 8. Jeg rekker fortsatt den ene timen min. Jeg gikk opp og jeg lagde meg en kopp med kaffe. Det er fortsatt en stund til neste time begynner. I mellomtiden skal jeg se på YouTube. Jeg lagde meg calzone. Eller, jeg lagde meg ikke calzone. Jeg tok en calzone i mikrobølgeovnen. Og nå skal jeg spise denne calzonen. Dette her er frokosten min. Akkurat nå så kanskje jeg filmer når jeg er oppe. Fordi mamma sitter og jobber. Så ja, her er calzonen min. Nå er klokken. Klokken er 15:23. Og jeg drikker enda en kopp med kaffe. Nå er jeg ferdig med skolen for i dag. Nå er jeg oppe på kjøkkenet for å hente meg poseis der. Kan jeg si en poseis der er noe av det beste jeg vet? Jeg slo tråden min. Her er poseis-tennen min. Ja. Jeg vet ikke helt hvorfor, men det antrekket jeg går med i dag, det ser litt ut som at jeg har fått det på et sykehus eller noe. Se på dette her. Dette her er antrekket mitt. En helt hvit t-skjorte. En hvit beige type bukse. Hvite sokker. Og dette her er hva jeg går med. Og dette er poseis-tennen min. Takk for meg. Jeg tror jeg skal ta og sminke meg. Se på meg. Neida. Jeg har bare ikke gjort det på et par dager. Jeg har sikkert ikke gjort det på et par uker. Sånn går det an å se forskjell, sikkert ikke. Men nå har jeg sminket meg. Føler jeg meg bedre? Egentlig ikke. Jeg tenkte jeg kan like så godt bytte klær også. Sånn som dette her går jeg nå. Genialt. Så jeg valgte å ta på meg et helt kvitt antrekk. Når jeg tenker over det, så var jo det egentlig det jeg gikk med i sted også. Jeg tok på meg denne Nike Air T-skjorten her. Disse buksene fra Weekday. Samme sokker som i sted. Og det er egentlig det. Kanskje jeg skal ta på meg en hot. Dette er det første hotte-forslaget. Passer dette til antrekket mitt? Null peiling. Jeg må prøve på enda en hot. Hot nummer to. Passer dette til antrekket mitt? Jeg har null peiling. Jeg føler meg som en sånn Dora the Explorer når jeg spør om denne hotten passer på hodet mitt til antrekket mitt. Men jeg er nødt til å prøve enda en hot. Jeg hadde helt glemt at jeg eide denne hotten her. Det er en bucket hat med ananaser på, og jeg har ikke tenkt å gå med den. Denne bucket hatten her, den har blomster på seg. Jeg tror jeg skal prøve en annen. Nå er jeg på meg en ny hatt. Dette her er den siste hvite hatten jeg eier. Man kan gå med den på litt forskjellige måter. Jeg kan, jeg kan ta knappe begge siden opp, sånn at det ser litt mer ut som en, ja, jeg vet egentlig ikke helt hva det ser ut som. Oi. Eller så kan den være nede, sånn som normalt. Jeg tror kanskje jeg skal velge denne her. Kan vi ta av med brillene mine? Oi da. Jeg har ikke så dårlig syn. Jeg tror jeg heller har lyst til å gå med en merkelig hatt, enn å ikke gå med en hatt i det hele tatt. Her er bare maisen min. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ferdig. Hvorfor bare tar ikke jeg melk oppi den her? Liksom, hæ?
Nå er jeg 2 kopper med kaffe. Jeg er faktisk et geni. Så bare rører jeg litt oppi her. Oi, jeg sølte. Hvorfor søler jeg bare? Men det fungerte for meg. Det smaker liksom like merkelig som det der. Så det er ikke noe forskjell på denne og denne. Jeg er så smart. Jeg er faktisk et geni. Jeg sølte en isbit. Det ser veldig rart ut, fordi han er omringet av kaffe. Jeg sølte en isbit omringet av kaffe. Oppdatering. Jeg har pizza, så nå skal jeg spise pizza. Oppdatering. Jeg must pizza. Oppdatering. Jeg kommer fortsatt å spise pizzaen. God natt. Jeg har fikset meg for dagen, og klokken er allerede 13:45 på dagen. Jeg er ferdig med skole for i dag, tror jeg. Jeg har ikke egentlig så veldig mye kontroll, men det går fint. Jeg har gjort meg klar, har faktisk kledd på meg med bukse og genser. Akkurat nå er klokken. Klokken er 23:27. Og jeg er veldig trøtt. Men, ok, så i dag har jeg egentlig bare spist mat, gjort skolearbeid, filmet en video, og det er vel egentlig bare det. Jeg spiste pannekake, det var godt. Men, ok, så kjæresten min Theodor er det eneste jeg er med i det siste, utenom familien min. Oi! Så pappa er elektriker, og han tenkte at han skulle dra til Theodor i morgen, og familien hans, og fikse noen elektriske greier. Og hele den uken har Theodor spurt meg om jeg ikke skulle være med pappa, sånn at vi kunne være med andre. Og jeg bare sånn, jeg tror jeg skal fokusere litt på skole denne uken. Men det han ikke vet er at jeg kommer i morgen, samtidig som pappa kommer for å gjøre noen elektriske greier. Jeg vet egentlig ikke helt hva han skal gjøre. Og så skal jeg være der. Null penning på hvor lenge. Vi bor sånn 40 minutter med bil under hverandre. En time. Jeg tenker å bruke denne muligheten her, siden pappa allerede skal dit, til å dra til ham. Uten at han vet det. Snakkes i morgen. God morgen. Nå er klokken 06:40 på morgenen. Jeg har ikke stått opp så tidlig på kjempelenge. Jeg skjønner ikke at jeg egentlig har pleid å stå opp mye tidligere enn dette her for å dra på skolen hver eneste dag i nesten 3 år. Jeg sitter i bilen nå, og nå er vi på vei. Og jeg er veldig trøtt. Pappa skulle bare innom en butikk, men det er ikke lenge til vi er der. Jeg tenkte jeg skulle ta og liksom skru av sånn alle destinasjonene mine på telefonen. Men jeg tror ikke Theodor kommer til å forvente at jeg kommer til å komme, så jeg tror ikke han kommer til å ligge og sjekke hvor jeg er. Pluss, jeg tror han sover nå. Ble du overrasket? Mhm, veldig. Nå er klokken... Hva er klokken? Klokken er 11:45 på natten, og vi har laget pølse. Vi måtte en bit med pølse på gulvet. Nå er jeg hjemme igjen, og i dag er det fredag! Det er fredag i dag. Jeg kom nettopp hjem fra Theodor. Jeg var der seriøst bare fra i går til i dag. Men det passet bedre at jeg dro hjem i dag enn i morgen eller søndag. Jeg filmet ikke så mye når jeg var med Theodor, fordi det er lenge siden jeg har sett han, så jeg vil egentlig bare være med han. Jeg hentet meg en energidrikk. Au! Akkurat nå er klokken. Klokken er 2:01. Klokken er 2 på natten, og jeg er sulten. Jeg er våken fordi jeg sitter oppe og redigerer og ser på YouTube og bare slapper av. Oh, først og fremst, det er mer pasta fra tidligere i dag. Så jeg tenkte om jeg varmer opp det, tar litt ost på og ketchup. Så har jeg en egen kvelds. Jeg prøver også å viske litt. Her er en skål. Jeg håper man kan spise pasta, selv om det har gått. Og den er helt stiv. Det er masse pasta på gulvet. Jeg har en full skål med pasta. Jeg finner ingen rene ostehøvler, så jeg dropper ost. Men jeg tror jeg skal ta smør oppi. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg føler dette her er noe de hadde gjort på et kokeshow. Og så tar jeg den i mikroen. Og mens den er i mikroen, tenkte jeg å drikke brus og spise litt tørket pasta. Jeg har hørt at det er farlig å spise gammel pasta. Pasta som har stått på kjøkkenet en stund, fordi det samler seg opp masse bakterier. Men jeg vet ikke om det faktisk er sant. Her er pastaen min. Smøret har ikke smeltet helt, men det går fint. Den viktigste delen er ketchupen. Så jeg bare tar ekstremt mye ketchup oppå. Så jeg tar krydder på, jeg tar aromat oppå. Det var alt for mye. Og sånn som dette her, har jeg nattmat. God morgen, god morgen. Klokken er, jeg tror klokken er sånn, klokken er 1, og jeg våknet nettopp. Fordi jeg klarte ikke å sovne før klokken 8 på morgenen, og nå er jeg våken. Yay! Jeg skal gjøre meg klar nå, for ingen grunn. Jeg bare må starte dagen min, tenkte jeg. Nå har jeg gjort meg klar for ingen grunn, men det er sikkert verdt det. Men uansett, jeg har gjort meg klar. Jeg har laget meg frokost, og nå har jeg egentlig bare tenkt å lage meg en kopp med kaffe. Det er sol ute. Dette her er hva jeg går med i dag. En neon turtleneck og en lilla bukse. Jeg tenkte, hvorfor ikke blande lilla og neon gul? Jeg vet ikke hvorfor, det var bare gøy. Oi, det er ekstremt gøy å gå med. Det er ekstremt gøy å gå med lyse farger, sånn som dette her. Jeg føler, dette her burde jeg gått med på påskeaften. Jeg skal lage en vanlig kopp med kaffe, sånn som jeg pleier, fordi... Kan jeg fly?
Jeg vet ikke om det fungerte. Men jeg ble sliten av å hoppe. Kanskje jeg bør trene mer. Hvem vet? Her er kaffen min. Er det normalt å ta honning i kaffe? Jeg har null penning. Jeg brenner meg. I dag er det søndag. Det er sykt fint vær ute. Det er sol. Jeg spiser kiwi. Og det er øvelseskjørte i sånn 2 timer. Og så spiser jeg middag. Og nå sitter jeg her og spiser kiwi. Så dagen har gått skikkelig kjapt. Selv om jeg egentlig føler jeg så vidt har gjort noe. Det var alt jeg filmet denne uken. Det var ikke så mye egentlig. Uansett, tusen takk for at du så på. Om du vil så kan du følge meg på Instagram. Add meg på Snapchat. Abonner på kanalen min. Bare om du vil. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!